Så det oppgave 19, A-tegnfiguren. Det står en figur der, jeg skal flytte litt bak sånn at det får litt bedre samsvar. A1,1. B3,1. Og C2,3. Tilbake. B parallelt for skivefiguren, parallelt med y-aksen, slik at A merket på koordinaten 1,5. Vi har et verktøy som det går an å parallellforskyve med også. Tidligere så har vi brukt kommandoen flytt, men her skal jeg vise at det finnes et verktøy her. Flytt objekt med vektor. Litt lettere kanskje å utføre flyttinga da. Så jeg trykker på den først, trykker på figuren, trykker på A. Det skulle flyttes til 5,1. Får vi noe som ser sånn ut. Flytter litt på ting her. Også som en liten huskeregel her. Vi skriver at flytting, nei, parallellforskyving. Parallellforskyvning. I GeoGebra kan utføres med verktøyet. Skal ikke komme inn på hva en vektor er her. Bare skriv det der så opp så vi ikke alltid må bruke denne kommandoen flytt. Men sånn, det finnes et verktøy som kan gjøre det samme. Og så skal vi skrive koordinatene til B-merket og C-merket. Da var det jo sånn at fortsatt så virker ikke høyre musknapp på. Her er sitt. Så jeg trykker på rediger og egenskaper i stedet for å bare høyreklikke og trykke på egenskaper. Som du kan. Ja, da vi ferdig med den lagret. Oppgave 1.19.